spørsmål til helseministeren av politiet I Norge. Jobber dere for politikerne, jobber dere for folket? Ja, men diskusjonen avsluttet. Altså. Ja, men nå vi borte, for dere stoppet det. Nå kan dere gå, nå har dere gjort jobben deres. Ikke sant? Det var derfor dere måtte sikre at denne elitegruppen her får lov til å handles fritt. Si hvor det forskningen fra. Nettopp. Den forskningen ikke synlig, fordi den holdes skjult. Det har vært sånn at det... La meg få svare, da. Den holdes skjult fordi den forskningen vi vant til å høre kommer fra industrien. Det industrifinansiert, pengebasert, profittbasert forskning som sier at det cellegift, det fungerer. Men så har du noen andre som sier, nei, cellegift, det angriper dine friske celler, det, og så ødelegger deg. Så det finnes faktisk en som ble skrevet om I VG for 3 dager siden, han hadde blodkreft. Han hadde blodkreft, fikk du med deg det. Han spiste aprikoskjerner, og han kom seg ut I arbeid igjen. Cannabisolje faktisk har vist seg at det fungerer. At det har kurert folk og fått dem ut I arbeid igjen. Så hvis vi har lyst til å kutte ned på helsekøene, så må vi begynne å kurere problemene, og ikke bare sette plaster på sår som må sys. Ja. Så det eneste legene her gjør, at de tar den forskningen de har fått fra øverste hold, og så videreformidler de det. De skriver ut piller. Ja. De tror pill... Hva, Amir eller Amin, du vet? Armin. Armin? Armin. Hva etternavnet ditt da? Jeg skal ikke ha noen bilder, jeg sa det til deg, ikke sant? Her tar jeg bilder av deg. Tar du bilder av meg, så tar jeg bilder av deg. Ja, det greit. Ja, 100 000 lesere I måneden. Ja, bare ta bilder av meg. Ikke ta bilder av meg. Hvis du står og prater politiet... Jeg ønsker ikke å bli tatt med bilder med politiet, kan du skjønne det? Ja, men det Det skaper feil inntrykk. Dette en helsedebatt. Skjønner du hva jeg mener? Jeg vil ikke bli kriminalisert med politiet I bakgrunn. Det helt feil. Vent litt nå. Jeg vil ikke bli tatt bilde med politiet I bakgrunn. Det sender feil signal. Skjønn det. Og nå hører du fra han også. Jeg vet at du får penger for å ta sånne bilder, ok? Han ødelegger. Du ødelegger. For mange mennesker som faktisk har lyst til å få en alternativ historie ut I avisene. Jo. Det landet. Men kan vi ordne opp denne saken her nå? Hvis du skal offentliggjøre bilder av meg? Men du, la oss få de 11 sifferne så vi får kjørt, så kan du stå her. Jeg kan gi deg min første. Ja, men 11 siffer så vi får kjørt her, så vi blir ferdig. Som jeg sa I sted, jeg ikke pliktig til det, jeg kan gi deg navnet mitt. Jeg ikke et personnummer, jeg en menneske, jeg ikke en person. Jeg har fjernet meg fra min person, som en eiendel av staten, en korporasjon. Men kan vi ikke bare få det, så det, saken ferdig, altså det ikke noe. Hvorfor det? Hva vits med det? Du har vært inne på stedet her, og da vil vi bare vite hvem som har vært Men hvis det ikke skal kjøres en sak, så ikke det noe vits å... Armin, ja. Han tar bilder nå, han. Ser du det? Men kan du ikke bare ta det... Armin, hør nå. Hvorfor skal du ta bilder nå? Jeg går og stiller meg bak deg, jeg. Går og stiller meg bak deg. Skal du ta bilder av meg? Hallo, jeg har ikke lyst til bilder. Vi har ikke. Nå må du skjønne. Hallo? Dette faktisk... Hei. Her måte... Vi skal stille bak. Ok. Jeg skal ta to... Nei. Nå, hør nå. 25.4.85. Ja. 25.4.85. Jeg skal ikke bli tatt noen bilder av nå. Du vet aldri med disse folka her. Ser du? Han skal ta et bilde av han. Men hør nå her, du jo på TV. Det holder. Det tatt bilde av deg. Nei, det var ikke tatt bilde av meg. Vi har jo fått bilde fra NRK. Fjern deg. Du, hør her. Du på offentlig plass. Da må du gå. Nei, da går jeg. Ja, vær så god. Du bestemmer ikke hva jeg tar bilde av. Jeg bestemmer det så lenge du skal ta bilde av meg, så gjør jeg det. Nei. Du har faktisk kommet til offentlig interesse I og med at du har gått på navn som blir bakgrunnen på et TV-innslag. De bildene har vi allerede. Videoene, nei. De bildene har vi. Da har du nok bilde av meg, men jeg vet ikke at du skal ta bilde av meg med politi. Det det som sender feil signal. Ja, men de sier jo bare at du skal ha personalie på da. Kan ikke få et... Nei, jeg skal ikke det. Kan du stille på et bilde med ryggen nei, til når du prater med oss? Nei, takk. Ikke med politiet. Jeg vil ikke ha bilde med politiet. Nei, uten politiet. Nei, det vil jeg heller ikke ha. Nei, hva det du vil? Du vil at det ikke blir skatt at det skal du bilde av da? Jeg skal ikke ha bilde. Jeg vil ikke ha ansiktet mitt ut I... Nei, vi har jo allerede... Vi holder med det som var. Vi har jo allerede video fra NRK. Gider du å få legitimasjon, så drar vi. Det
sant? Du er jo allerede blitt pyntet. Det holder, det holder. Jeg vil ikke komme på, jeg vil ikke komme i avisa. Det holder med det som skjedde på TV. Det gjør du allerede. Nei, det gjør ikke det. Mine ord kan komme der, men du kan ikke ha bilder av meg og politiet. Vi har pratet med oss. På en annen måte enn å bli fremstilt som en slags kriminell som... Ja, du skal stille opp et bilde da. Kom opp, nå drar vi. Fram, rett fram. Ikke med politiet. They say that things just cannot grow beneath the winter snow. So what have been told? I take it twice a day, usually in the morning and at night. So I end up out of that. Well, like I say, a drop is all I take. And that's all you need. Because, I mean, I don't have anything terminally picking away at me, right? Well, that I know about. Anyhow, I don't figure I ever will have now. After I used it, and it did clear up the symptoms I had, 20 years younger. Physically, 20 years younger. It is taking that pain out of my back, that aching out of my back that I had from those three back injuries that I've had for so long, and just having that pain out of my back, it has changed my life. I can sleep again. I can lay down again. I can sit up and get in a chair. I mean, there were so many nights that I laid there at the kitchen table at 2 o'clock in the morning crying because this aching, you know, it just wouldn't go away. And to have that gone in itself was fine with me. Like anything else, I said, okay, I can handle anything else. I'm rid of this now, you know. Type of thing, and it's a God's blessing. It eliminated the pain enough that I can function perfect. The pain I have left is well within tolerable levels. I mean, we all have pain, right? I mean, especially when you get older. I'm 52 years old. I'm not as, and like I say, I've had 4 open heart surgeries. That slows you down a little bit, but I can't complain about my lifestyle right now and what I can do. I'm just happy as can be because I never thought I'd be able to do it. I've been told by the medical profession years ago that I'd only sat in the couch and watch TV. I didn't have enough parts left to go. I mean, I've never had any side effects. No problem that way. Seems to control my weight, though. I used to have an awful problem gaining weight and going away, gaining weight. Now my weight just stays dead, and that's all the same. And I don't know what that is. I think it just helps your body work with itself. The reason I think that people have a hard time believing what the hemp oil can do is because they've been brainwashed by our system. I mean, we've all seen the commercials, you know, hemp marijuana is bad. Well, I would like someone to prove, show me where the bad is. Who died from hemp? It's like everyone, you hear about it, you meet the people that have done it, but everybody, it's like, I guess if you see in some ways for the people, I guess, to believe in hemp, it's like if people say they saw a UFO. It's seeing is believing. So for me, that was like just incredible. I'm just happy to be alive, you know, because there was nothing the doctors to do. They just said, go home and die, more or less. You know, they don't come out and say that, but they just said there was nothing they could do for me. I didn't really want to come down here, but my better half forced me to come, and I did. And that's the best move that I ever made in my life. That's when things changed, you know. I started eating, I started feeling better. I walked out of here with hope, which I didn't have when I first came in. But I walked out of here, I had all kinds of hope, and prayed to God, and things worked out, you know, and the hemp oil just started working. The government and the medical system do not want you to have the ability to cure your own diseases. So